Ja, mitt navn da Frida Hetland. Jeg daglig leder og grunnlegger av FH Equestrian. Jeg 21 år gammel. Eller det litt løgn. Jeg 20, jeg blir 21 i år. Og eier to hester selv. Og så driver jeg med firma som går ut på tilridning, innridning, kjøp og salg, undervisning, litt forskjellig. Så jeg har litt flere hester jeg rir enn den ene min, for den andre ute på helfor. Den bare klarer ikke å kvitte meg med. Så min hest, Captain Morgan, han sliten, for vi har vært på trening. 10 års valdak etter Captain Hook. Jeg har ridd 1,40 på han. Kjøpte han når han var 5 år. Nå er han 10. Veldig trivelig hest. Snill og god. Vi har da ridd litt Norwegian Horse Festival i fjor. Oslo Horse Show i fjor og i 2017. Jeg er Rani Breeders som 6-års. Ja, så har jeg vært på diverse Drammenspringtur, litt forskjellige land, så jeg liker stedene rundt omkring. Ja, hadde da med 3 hester til Moss på banetrening. Min egen, Captain Morgan, og så hadde jeg med en 5-års hingst etter Baloo Duré og Clinton. Og en, jeg egentlig ikke helt vet hvor gammel er, Palek, russisk hest. Veldig søt. Morgan var feilfri i 1,20, og Palek var feilfri i 1,10 og 1,20. Og 5-årshingsten fikk jeg aldri ridd, fordi den var veldig hingst i dag, så da hadde vi nok med det. Så vi tok og rangerte litt og bare tusla litt rundt på plassen, prøvde. Det gikk som det gikk, men han trengte i hvert fall å få den erfaringen, så det var jo greit nok. Jeg holder da til daglig til på Østre Sneis hos Karanne Kristoffersen, Sky Horses, i Vinterbro, eller Ås, hvor han står, og jeg har den 5-årshingsten og den Palek. Og så har jeg en hest i Halden som jeg rir. Så jeg kjører rundt og både underviser og rir andres hester. Per nå så har jeg ansvaret for 2 stykk hver dag. Og så har jeg den, så hopper jeg den 5-årshingsten en gang i uka. Så jeg har nok å drive med, fordi jeg underviser også. Og kjører rundt, og kjøringen tar ekstremt mye tid. Men det går. Så skal jeg legge veldig filmer fra banetreningene i dag. Man får se hvordan en typisk hverdag ser ut, for det er jo det her jeg gjør da, hver eneste dag. Fra morgen til prøver å la det bli ettermiddag, men det blir ofte kveld. Kunne ikke hoppe fordi han var så gæren. Dagar. Miracles, I see miracles. There's a fire burning deep within your eyes. Searching for something beautiful. Now I see that you're my angel in the night. You, yeah, I've been waiting here for you to take me higher, higher. You, yeah, I've been waiting here for you to take me higher, higher. Whenever the lights are burning low, whenever the nights are turning cold, you are the one who takes me home.
so magical. See it written in the stars upon the sky. Powerful, feel so powerful. And when we touch, I get this feeling deep inside. You, yeah, I've been waiting here for you to take me higher. Akkurat her jeg planla å sitte og prate. Jeg glemte å si at jeg har en hest til. Jeg hopper ca. en gang i uken, som heter Dalvangs Ambition. Jeg er litt usikker på hvor gammel den er. Men jeg hadde trening med både den og den femåringen tidligere i uken. Så jeg bare vil slenge med de videoene fra de treningene, sånn at man får sett litt av de også. Whenever the lights are burning low, whenever the nights are turning cold,